Hei og velkommen til en ny video her på min kanal. Nå er det veldig lenge siden sist. Det nærmer seg vel et år siden jeg la ut en video på kanalen min. Så da var det virkelig på tide med en ny video. Det er mye som har skjedd siden sist. Og jeg har jo vlogget litt på Hest360 sin kanal, men det begynner jo å bli ganske lenge siden det også nå. Vlogger ikke for dem lenger. Så da tenkte jeg å komme litt smått i gang igjen med YouTube. Jeg synes jo det er veldig gøy, men jeg tror jeg trengte en ordentlig pause. Det er mye som har skjedd i livet mitt, og mye som har skjedd rundt om generelt. Så ja. Så jeg tenkte å gi dere en liten oppdatering på meg og Uriel. Vi begge to har det veldig bra. Uriel har vært kjempefin de siste månedene, hoppet veldig, veldig bra. Vi har hatt én dårlig sprangtrening på over 6 måneder, hvor alt bare gikk rett i dass. Men jeg vil vel si at det er én trening som man ikke var på topp, og da var ikke jeg på topp heller. Mye av det som gikk gærent var jo min feil. Og ja, altså, en sånn trening på over et halvt år, det synes jeg faktisk er helt innenfor. Når alle andre treninger så har den vært superfin og veldig positiv, og selv når det har vært varmt så har den jo stått på og suget mot hindra, og virker som at han liksom, ja, at han koser seg skikkelig da. Det har jo ikke blitt så veldig mye stevner de siste månedene, eller siste året egentlig. Etter jeg skadet meg så tok det jo litt tid å komme i gang igjen og sånn. Og så var jeg jo fullt opptatt med å bli ferdig med utdanningen min. Og så når jeg ble ferdig med det, så var det liksom det å komme inn i rutiner og, ja, jobbe, altså, og det når man jobber annenhver helg som jeg gjør da, så er det ikke alltid at stevnene havner på de helgene som jeg har fri, og da blir det jo litt vanskelig. Og så kjøpte jeg meg leilighet og skulle drive og flytte og sånn, og da gikk jo veldig mye av tida til det, og så kom koronaen, og da ble jo alt avlyst. Men nå skal jeg endelig komme meg litt ut igjen og starte litt stevner. Det har jeg gledet meg veldig til. Jeg kjenner virkelig at jeg savner å komme meg ut og ri stevner og dra på treninger og gjøre det som jeg alltid har gjort da. Jeg har jo hatt sprangtreninger og sånn som vanlig, det har jeg jo, men jeg har ikke vært så veldig mye ute. Nå skal jeg og Uriel snart på stevne, og da har ikke Uriel vært ute på stallen på, ja, siden februar. Og det blir veldig spennende å se hvordan han takler det, om han blir veldig skikkete, eller om han bare er fin å kjøre på og ikke bryr seg så mye. Jeg håper på sistnevnte da, men man vet aldri, så vi får bare ta det som det kommer. Jeg har ikke hatt tid til å reise ut før det på trening, og det at jeg meldte meg på stevne, det var litt sånn, ja, litt tilfeldig at jeg så at det passet, jeg hadde fri, eller jeg har fri den helgen, og kan da dra. Men jeg satser på at det går greit. Så tenkte jeg egentlig bare å dele litt videoer og bilder fra den siste tida. Også video fra den sprangtreningen som det ikke gikk så veldig bra. Da falt jeg av til og med. Det var da årets første fall, og første gang jeg falt av etter at ja, siste jeg falt av var jo da jeg røyk i korsbåndet i kneet. Men det gikk jo bra, og det er sånn som skjer noen ganger. In my head, because there are
So many things that I left unsaid. We'll be right back.
leie litt på Urel. Egentlig så skulle jeg ri I dag. Men siden han så ut som han gjorde, og nå har fått seg en dusj og sånn, så tenker jeg at det bedre om jeg longerer I dag. Nå det ganske lenge siden jeg har longert, og det ikke så ofte jeg gjør det heller. Det liksom kanskje en gang I måneden. Det ikke ofte vi gjør det. Nei. Møkk rundt øya har du. Ja, møkk over det. Kom igjen! My heart rages around like an ocean.